Jeg vet ikke hva det så jeg vet ikke hva som skjer med meg, men det bare et eller annet med... Ja. Så jeg vet ikke hvor lang tid det tar for å bli forelsket. Kom igjen. Pøtlatløs. Ah, stemmer det. Ja, det helt fint. Jeg kan helt sikkert skaffe deg noen sånn festivalpass eller noe, for jeg har et utrolig bra network, så det sånn penhetsrabatt som vi pleier å kjøre. Det en del sånn reality-deltaker på VIP-en, men det spiller liksom ingen rolle. Jeg har jo faktisk vært med å arrangere Findings, men det var så sykt mye døve artister der, så det var det som var... Lykke til. Men uansett så var det liksom... Lykke til. Du tolker. Grim Torkel. Ta oss og låse opp den døra. Grim Torfinn? Ja, knøkkel. Jeg trodde det var et guttnavn. Kødder du med meg nå? Ta oss og dirke opp, eller noe? Jeg klarer ikke det, jeg. Du klarer å dirke opp. Jeg har ikke binders heller. Har du ikke binders heller? Nei, den er borte vekk. Da må du bruke huet, Grim Torkel. Hva er det kapten Sabeltan vil gjort? Jeg har knullet kuttet hårt. Du har knullet hvem, sa du? Kuttet. Ja, kuttet. Trøse og knelle. Snart skal du. Hæ? Kom deg ut. Er det sånn at du har tenkt å henrette meg på festningen nå? Sånn som Quisling? Nei. Har du vært hos frisøren? Jækla fin. Ta så stikk. Nå kommer det og går det. Ja. Grim Torkel. Jeg må løpe.